Ja, da må vi ta to slotter ifra. Så jeg har finnet her nede fra fjorden. Først skal jeg prøve å spille Kristi Hovden, som han Haldor sette ihop til Kristi Kono seg. Så forferdelig mye dummere her i dag. Da ble jeg så nervøs. Jeg har aldri sett så mange før. Skal du dømme alle disse her? Eller hvor er det her? Da er det nett i hopping en øst og lava som går vekk. Og det måtte slik nå? Ja. Men da vet ikke om jeg vil spille meg. Jeg prøver å spille Flata Bjørn også, så jeg fikk noe Jan Anders her oppe på Kjærlandet.